Ja, vi kom oss ombord i en liten båt, og Nybø og undertegnede driv med naturfoto. God dag, velkommen til Amazonas. Hvordan går det? Jo da, det er jo fantastisk å være her, men det jagger meg ikke lett å skyte på 670 mm fra en bevegelig båt midt på Amazonas. Vi lar de ordene hvile mens vi tøffer nedover Amazonas for et eventyr.